ferien. Litt å se. Og gutter til en posta mini antikorfot i rektskorten. Rektskorten. Der var såkka i seg ansyn. Og det var stengt bils i sjøen. Ja, visst du så for meg, det er André. Og fordannet gikk uavtet, og det er virkelig bestet om, jeg gav det. Jeg gav det er sånn, det er ganske gode tid, og vi vil skje om.